noen som kan fortelle meg hva dette skal forestille? Du? Han kan ikke norsk. Du har kanskje familie her? Søskenbarnet mitt. Han bor her. Må han fære og sprade med den der? Folk kan melde stille, ikke det? Lokalt det flertall mot utbygging, både i kommunestyret i Alta og i Kautokeino. Hvor det går båt det? Vi der på ikke gjerne sæpen at kjøtt, altså. Jeg har lett noe lett under noe der, Lars. Det er gul om unge. Altså, man kjenner det på lukten når han kommer ned til bygda. Lukter fjellfinn. Min er, da. Det heter alle sammen, Leo. Så jeg dusjer valget min sportsgjør. Så valget min jævlig, man. Men for det er noe det er oftest en asjes. Vi gjør det her for de generasjoner som kommer efter oss, for at de skal ha rettigheter. Sånn som du oppfører deg. Det er derfor man blir så lei av det samiske. Du er jo født i Norge, du også. Selv om du også vil være same. Jeg vet du, at du er gift med en same. At du har en sønn som er samisk. Det samiske har ingen framtid lenger, Ester. Og det er mye fælt vesterlastet. Da la du arbeid der. Hvis den demningen blir bygget, så er det over mitt lik. Man har spørt noen rett og slett. Sæpen har seg riftig. Dåls. Vi får et lett oppe. Det er det jeg har. Det er mine ene. Det er mine eldre måte.